Slik som det her sitter vi når vi lager norske stemmer på tegnefilmer fra mange forskjellige land. Og nå må du finne deg en plass i godstolen din, for nå skal vi kose oss med en sånn tegnefilm en lang stund. Og så må du ikke slå av like etterpå, for da sender vi en masse klipp fra andre tegnefilmer som du kan kjøpe eller leie hos videoforhandleren.